Vi I Team Antonsen har jo ikke akkurat boltret oss svært meget I det musikalske landskapet. Som teamleder har jeg nå både tatt og fått ansvaret for å gjøre noe med det. Og det klart om man skal skrive en låt, så det jo stort sett noen få temaer som går igjen I absolutt alle låter I hele verden. Det har vi sett oss litt leie på og har kommet på at vi skal lage en liten sang som I stedet dreier seg om ting som aldri har blitt skrevet om. Og den låta heter Kreft og Kardang. Når man hører på sanger, så merker man ofte at temavalget ganske likt. Det på tide å skrive noen låter som gjør at vi slipper å høre mer slikt. Så her en sang til dere som skriver og søker litt engasjement. Ja, dette visa til alle de temaer som aldri har fått egen sang. Den naive sangen til knehaser, kamfer og kano og kalvebuljong og kreft og kardang. Hvorfor lager ingen låter om ukjente sykdommer, spiker om Fagernes? Hvorfor synger ingen sanger om dadler og kuvommer, diger og hollandes? Nei, ikke engang det lille oss har viser om legdommer, siker og orangutang. Så dette visa til alle de temaer som aldri har fått egen sang. Den frustrerte sangen til knehaser, kamfer og kano og kalvebuljong og kreft og kardang. De såkalte kunstnerne velter seg ofte I kjærlighet, sex og svik. Ja, det ingen som gidder å skrive om slags og foredling av kunstfibertik. Det irriterer oss jævlig at ingen kan synge om rævsterk og Chateaubriand. Så dette visa til alle de temaer som aldri har fått egen sang. Den frustrerte sangen til knehaser, kamfer og kano og kalvebuljong og kreft og kardang. Kreft og kardang. Jeg blir grønn, jeg blir amper av at ingen kan velge om knebel og epidural. Hva I helvete gærent med knuge og ruke og skrotum og bruken av mal? Hvorfor I svarteste satan det ingen som skriver om bilbukse, klan og moment? Ja, dette visa til alle de temaer som aldri har fått egen sang. Den rasende sangen til knehaser, kamfer og kano og kalvebuljong og kreft. Ja, den elsente visa til trevaser, jamfer og nano og salder av dange og treft og harang. Takk skal du ha. Tusen takk. Jeg ferdig enda å øse. Har du det koselig? Skal dere komme I morgen også? Ikke gjør det da, det kan være til fyllesjuk, vi gidder ikke noen ting. Jeg var så uinspirerte. Kom bare til å snakke om hvordan det var gøy det var I går, nemlig I dag. Okay.